Tau noe de aller fleste har et forhold til, enten det da flaggstangline, det båt, det slepetau og så videre. Kanskje noen av oss. Det ikke hjelper å rekke opp hånda. Men vi skal da lage en såkalt, det er jo ikke lov å si egentlig, da, en sånn kjerringknute på tau. Det er ikke lov å si lenger egentlig, men hvis han blåser på disse endene, så ser dere at de blir veldig myke. De blir faktisk så myke at vi kan ta dem av. Det som er problemet da, det er jo at vi sitter igjen med et helt tau uten ende på. Og vi vil jo aldri komme til enden i denne forestillingen hvis ikke vi har ende på tau. Nå er jeg så heldig at jeg vet hvor endene er. De er jo da her. Så derfor kan vi på samme måten som vi begynte, så kan vi da bare sette på disse her, og så blåser vi på. Så ser dere at vi har igjen et helt solid tau. Vi kan øke vanskelighetsgraden, vi kan lage en dobbeltknute på tauen. Så kan vi ta en saks. Ja, nå gjorde vi en liten feil. Nå skulle vi klikke på motsatt side der vi hadde knuten, så vi fikk 2 like lange tau. Nå har vi egentlig fått et kort. Det var litt dumt. Vi har fått et kort og et langt. Men vi kan da samle sammen endene. Så blåser vi på, så ser dere at vi igjen har et helt uslitelig, ustrekkelig tau. Vi kan også, hvis dere nå, når dere kommer igjen, har en sånn tau som dette her, så tar dere og holder det slik at dere har endene på ene siden, og så har dere midten på andre siden. Så tar dere da den ene enden sånn, og så skviser dere den inn i hånda sånn, og så kaster dere den opp i lufta sånn. Så tar dere den igjen her borte. For dem av dere som har litt greie på tau, så vil dere si, dette går vel ikke an. Så derfor tar vi den andre også, og så skviser vi den godt inn i hånda sånn. Så kaster vi den opp gjennom jakkearmen sånn, slik at den går rundt mine atletiske skuldre. Før vi vet ordet, så ser vi at endene er kommet bort der midten var, midten er der endene var, og vi har igjen et helt ustrekkelig, uslitelig nylontau. Så vil dere kanskje si, sånn som veldig ofte unger sier når de er ute og tryller, ja, men dette er ikke noe vanskelig, dette må være trylletau. Dette er ikke trylletau, trylletau det har jeg her. Kan dere undersøke dette tauet der? Så sa jeg at dette her var trylletau, det er ikke trylletau. Trylletau er ikke noe så hed egentlig, det er vanlig tau. Dere skal få undersøke dette også, men dere kan ikke få hele, dere skal få en liten bit. Kan du undersøke den? Så tenkte jeg skulle vise dere en knute, en fantastisk knute som skulle være kjent for de fleste av dere. Det er nemlig skolisseknuten. Og det fantastiske med skolisseknuten det er jo at han har 2 ender, 2 løkker. Og vi kan bare dra i disse løkkene, så går knuten opp. Det som har en tendens til å skje, spesielt når vi har lite av tida, det er jo at disse endene kommer gjennom løkkene, slik at vi da får en såkalt flokeknute. Og det er det som gjør at foreldre deres av og til våkner med skoene på søndagsmorgenen. Hvis vi da står på dette tauet, så kan vi ta litt sånn tryllesalt på, og så kan vi rett og slett bare ta av knuten. Og så ser dere at tauen er like hei. Kan jeg få igjen den korte? Kan du få kikke på denne? Kan jeg få igjen den lange? Dere ser her at vi har et kort og et langt tau. Dette er det korte. Har du undersøkt det du har der? Ja. Jeg skal nemlig nå vise dere en illusjon, nemlig at disse 3 taua egentlig er like lange. Dere ser det at de nå er like i denne enden her. Så kan vi samle sammen endene, og da er de like lang i denne enden her. Problemet er jo da alt som henger mellom. Hvis vi da drar i, så ser dere at på en magisk og mystisk og forhåpentligvis underholdende måte, så ser dere at tau nummer 1 ikke kan strekkes, ikke kan slites. Det er eksakt like lang som tau nummer 2, som ikke kan strekkes, ikke kan slites, som er eksakt like lang som tau nummer 3. Så vil dere kanskje si at dette går jo ikke an. Dere har jo nettopp sett at det var tau i forskjellige lengder. Så derfor kan vi, for dem som er skeptiske, så kan vi jo knytte sammen disse her. Slik at vi da har 3 tau knyttet sammen ved hjelp av 2 knuter. Så kan vi snurre hele dette her inn i hånda. Så sier vi hokus, pokus, filiokus! Så ser dere at vi er tilbake igjen til utgangspunktet. Med et kort
et mellomstort og et langt. Magi med tau.